Ok, vi var der. Nei, skal vi se, vi var der. Vi stiller spørsmålet, er det slik at vi aner konturen av nå en ny reaksjon på nettopp det flytende? Er det slik at en det fremme oppstår en slags stemning i oss alle sammen, at ja, men altså, alt kan jo ikke flyte. Nå må vi begynne å få litt orden på ting her igjen. Altså, det er en slags metagreie der som er ute og går, tror jeg. Og så skriver jeg her i parentes at husk på at det i så fall skjer midt oppi i det flytende moderne, på en måte. Men det er noen tendenser som jeg skal peke på, og igjen på godt og vondt. Det er faktisk helt naturlig at det kommer en reaksjon, og så spørs det igjen hvor den reaksjonen fører oss hen. Det første fenomenet som er helt åpenbart, det er ny jakt på det objektive. De hører stadig oftere at vi la oss nå få slutt på all denne synsingen, ikke sant, som vi har hatt for mye av overalt. Ikke sant? Nå la oss få orden på ting. Og det er en ny jakt altså på visshet i en viss forstand, og visshet og objektivitet. Objektivitet, jeg snakker så mye om. Evidensbasert, og så videre. Sånn at, la oss starte med det som jeg kaller for nypositivismen. Og jeg nevnt så vidt ikke sant, altså spenningsforholdet mellom det å forstå verden som biologi versus kultur. Og de var med og så på serien til Eia, og det spenningsforholdet, og han der skal jeg treffe i kveld, altså Jørgen, nei det er Willy Pedersen der, ja. Jeg tror det var Jørgen Lorentzen. Men i alle fall, så kom jo kultursiden litt til kort der, jeg må jo si det. De var på grensen til å dumme seg litt ut, hvis den skal si det helt klart. Og det var synd, fordi at alle nyanser kom bort, og det var stor heimesiger til biologien. Og så sier det at det var bra, og det var på en måte en slags moden frukt som falt. Og så er det alltid hos meg, altså menn. Nå skal vi se på dette mennene. Men i alle fall så fikk vi nå da, vi har fått et gjennomslag på det at det er slutt på all denne kultur og politikk, og så, det er gena og det er hjerne som bestemmer, og vi har altså fått biovitenskaperen på den ene siden og nevrovitenskaperen på den andre siden, som dominerer og som er i ferd med å skape seg et veldig sterkt hegemoni i det å forstå verden. Og de vet hva jeg snakker om. Det handler altså om i EIA-programmet, ikke sant, om å forklare IQ, seksuell legning, kjønnsroller, faglige anlegg for kriminalitet, yrke, rase, adferd, sykdom også, jamfør ADHD som en selvsagt kan forklare i et spenn mellom kultur og sosiale og for den saks skyld politiske forhold på denne siden, over imot altså disposisjoner, gener, hjerne og så videre på denne siden. Og medisinering som da følger øyeblikkelig ikke sant, i kjølvannet av den siste forståelsen og så videre. Og det er helt klart at pendelen slår i den retningen. De kjenner hele den debatten der. Og selvsagt så er det betimelig og riktig at det er organisk forstått og behandlet av og til, men ikke alltid. Det er så enkelt er det jo. Men så har vi fått nevrovitenskaperen, som altså handler om nevropsykologi, som jeg faktisk selv var innom i sin tid. Nevropedagogikk, må vite. Nevrojuss, 22. juli, lå det i hjernen, tilregnelighet. Nevrolitteratur, nevroteologi. Vi har genetiske disposisjoner for å tro på Gud, ikke sant? Og så videre. Og noen har det ikke. Jeg har det. Er det noen som leser Dag og Tid her? Det er mye vestlending. Ja, ja. Eskil Skjeldal har jo en lang serie nå. Og selv holder på å skrive på noe som heter for Kraften fra en Gud som ikke finnes. Ikke det flott? Titel. Ja, ja. Det var parentes, altså. Nei, men altså, hva betyr det her? Jo, det er i det her så ligger det en veldig sterk forestilling som peker retning av det determinerte mennesket, ikke sant? Altså det bestemte mennesket, i motsetning da til, ja, for at det er naturen som bestemmer oss da. Og sånn er det også at, og så kan en for så vidt spørre, når Eia hadde de programmene sine, så ble den jo omsluttet på en måte av så å si av det ekstreme høyre.
altså sosialdarwinisme, nesten som fortolkning av det, den sterkestes rett. Og, mens Eia nok med en viss rett forsvarer seg med å si det stikk motsattende, nemlig at ja, men hvis vi er bestemt av våre gener, så er det enda større grunn til at et samfunn må være solidarisk og støtte opp under de svake og så videre. Så det er ikke noen gitt politisk dimensjon i det sånn sett, men det er helt åpenbart at det var kjærkomment for noen på høyresiden å få genene tilbake på plass, altså. Ja. Ok, og, men det som en gir grunn til bekymring er at humaniora og alle de faga, også samfunnsfag, for den slags som er særlig humaniora, har jo kommet i krise både rekrutteringsmessig og tillitsmessig. Og nå ser du stadig, senest på toget i går, så la seg om at nå må humaniora og samfunnsvitenskaper begynne å handle om vitenskap, altså. Vitenskap, evidens og dokumentasjon og tall og statistikk, og ikke alle disse luftige betraktninger og så videre. Det er kanskje ført med i Jon Elster-debatten og Eia og så videre. Sånn at det er masse i kjølvannet her der humaniora nå da, og som jeg raljerer med, nå er det snart slik at det trengs bare fordi at næringslivet har bruk for det. Ikke i sin egen verdi, liksom. Det er mange interessante ting i det der. Så det er en kamp, så å si, der, oppfatter jeg det som. Men så skal vi se på det som da noen har kviskret om her i gangen, nemlig hva er det som skjer. Det her er bare min måte å snakke om New Public Management på. Og det bruker jeg å slå sammen i de tre K-ene som handler om krav, konkurranse og kontroll. Og det er altså en forestilling om, enten det er skole, næringsliv, på arbeidsplasser, i helsevesenet for ens skyld, at først så gir du noen klare og tydelige mål, og så sier du, vær så god, sett i gang. De gjør som du vil, det er opp til dere. Og de beste blir premiert i det her, men vi kontrollerer resultatet. Krav, konkurranse og kontroll. Det er New Public Management. Og det gir seg da utslag her, det er jo et ektefødt barn av nyliberalismen, nemlig, nå er det ikke slik. Det var faktisk brukt som argument for at Arbeiderpartiet tapt valget. At de har vært flinkest i klassen med hensyn til New Public Management i sine institusjoner og det offentlige og så videre. Så det er ikke så sånn ensidig slik at det her kommer bare fra fy nyliberalismen. Altså, men i alle fall så har det kommet inn for fullt. Altså effektivitet og målbarhet som overalt altså, med det fører med seg. Og der har vi altså til høyre Håkon Lie da, med omsorg med stoppeklokke, eller bestemor satt ut på anbud, som det var snakk om. Og selv kjenner jeg veldig mye til det til venstre, nemlig akademiene, altså tellekantprinsippet, og der du blir premiert og belønnet og får budsjett i forhold til det du leverer, og så videre. Så det der er veldig utbredt, og et klart kulturtrekk som nok handler om en reaksjon på det flytende. La oss nå få stramma inn i produksjonslivet, liksom. Altså kunnskapskravet i skolen, som også var veldig legitimt, er uttrykk for det samme, altså en tilstramming i forhold til at alt begynte å flyte, liksom. Og det her er selvsagt altså i produktiv sammenheng, og det er det handler om. Og Gudmund Hernes var først ute, som de vet, i sin stortingsmelding, der han sa at det gjelder å få mer kompetanse ut av det norske folk. Nå var det bare forbokstaven i forhold til det som skulle komme, altså. Sånn sett, så, hvis vi skal ta skoledebatten, hvordan skal jeg si det? Hernes var jo enhetsskolens mann, og på en litt annen måte enn det som skulle komme senere, vil jeg nøye meg med å si nå da. Men han var først ut med hensyn til selve terminologien på det. Og så har vi den nye strengheten. For det at nå er det slik, ikke, altså NAV, det er snillisme. Slik at nå må vi altså få slutt på all denne misbruk av trygder, og det må ytes, og nå tar næringslivet endelig et oppgjør med trygdeutviklingen, sant? Fordi at vi har all denne misbruken. Og igjen, tvisynt som jeg er, så sier jeg, ja, det finnes. Men ikke gjør det til en slags sånn generell greie, liksom. Vi må liksom hele tiden ha hodet klart her. Og tilsvarende på det området her, ja, vi må stille en del krav som vi ikke har vært så flinke til å stille før. Igjen så føler jeg at venstresiden har forsømt seg. Ikke tatt de problemer der.
og ile til noe etter hvert, og av og til blir de flinkere enn mer katolsk enn paven, ikke sant? Men i alle fall så er det helt legitimt på en måte å stille det spørsmålet. Så skal vi se litt etter hvert på hvor det kan føre oss hen. Og så har vi det her som et veldig klart trekk, altså jeg har notert med før vi forlater det der. Ja, poenget er at vi ikke bare skal prestere mer, men vi skal kreve mindre. Det skal altså kunne stille større krav til oss, mens det skal komme mindre krav fra oss i den nye tid. Det, jeg glemte bare å si det i forbindelse med det der. Men så er vi på justisens område, og der var det en veldig interessant debatt etter 22. juli, der det strammeste til på alle områder, liksom på tilregnelighet, og ikke sant, på straffeutmåling og straffa som er riktig. Og det er flere ting i det her. Det ene er altså straffeutmåling. Strengere straffa kommer klart. Og så er det helt klart at nå er sympatien, eller en tenker nå mer på offeret enn på gjerningsmannen. Det er en klar retorikk som forandrer seg, at nå skal vi jamme ned de offere som har problemer. Vi må slutte med snillisme overfor gjerningsmannen. Og det som var kriminalreformer, altså med behandling framfor straff, er nesten i ferd med å snu. En er ikke så redd for å tenke i straff, og en bruker til og med uttrykket gjengjeldelse. Altså at et samfunn skal ha en slags rett til å øve, heter det, til å utøve gjengjeldelse når en forbrytelse så grundig mot altså det 22. juli som er litt sånn. Men i alle fall så slår jeg bare fast at det er en ny retorikk som jeg kobler opp imot det som jeg da kaller for den nye fastheten. Den nye fastheten er for øvrig mitt begrep, ikke Baumann. Men jeg drøfta det med han, og han syns det er et fruktbart begrep. Og så har vi skjerpet orden. Mer overvåkning. Lenge så oppfattet vi slik at overvåkning var noe som hørte den kalde krigen til, og underforstått det faste modellet. Nå er de i ferd med å komme tilbake i fullt monn, knyttet selvsagt til terror, frykt, forskjellige risikoforhold, men selvsagt også med et voldsomt politisk potensial. Selvsagt. For det er veldig interessant det som nå skjer etter Snowden, som selvsagt nå er raskt i ferd med å bli Nobelpriskandidat. Framfor å være skurk, så blir han må jo få Nobelprisen, fredsprisen nå, hvis det skal være logisk. Jeg tenker på noe. I alle fall så blir det jo nå avslørende ene etter andre, ikke sant? Så alle er uenige og sjokkert over, og da må logikken være at det må jo. Men jeg tenker det blir bare så rart. Men i alle fall så er det da masse potensial i det her. Jeg så en som skrev her noe om forskjellen imellom det å avlytte, som er legitimt, men å overvåke er problematisk. Og det er selvsagt noe i det at det er noen nyanser i det. Men i alle fall så, og det gjelder kriminelle, og snart så får kriminelle og eldre ikke sånn fotlenke og så videre. Så det er teknologi selvsagt, og mentalitet som er i ferd med å endre seg, altså tilbake til den legitime kontrollen, som var jo var et trekk ved det faste moderne. Og så har vi den her, som jeg igjen synes det er problematisk. Jeg synes ikke det der er enkelt. Og jeg gir ikke alltid. Men jeg kommer i forlegenhet bestandig når jeg går forbi. Og jeg føler meg ekkel ved min rikdom, som likevel ikke har tid, eller det har jo ikke å ha råd til, men det er noe med settingen som jeg ikke. Så jeg synes det er noen forskjeller på det her, for det her handler jo ikke om å se på dagens romfolk som undermenneske, altså i mellomkrigstida med tatere, men det handler jo om et kulturtrussel på en måte, altså. Men i alle fall, jeg synes det er problematisk, men det er likevel interessant å se på at det her er til forveksling likte bilder fra 1950, ikke sant, som jeg viste. Det synes jeg er interessant. Men jeg synes ikke det er enkelt. Men så har vi det helt tatt av det spørsmålet her, ikke sant, altså det som du nå ser på jakt etter det tapte fellesskap. Fordi at det er mange selvsagt som føler, og det er helt åpenbart riktig. Og jeg tenker bare på den her, altså drapa her nå, ikke sant? Det eksploderer, ikke sant, av ettertanke på mange ting, ikke sant? Som asylmottak av sikring, men også
skal det bli slik at du føler deg liksom usikker over alt, ikke sant, og så videre, den typen som folk flest, som det heter, føler da. Jeg tror ikke jeg er så disponert for det, men det er noe der overalt liksom. Så hva er det som skjer når en nasjon, og du skal ikke reise mye omkring på norsk landsbygd for eksempel, som jeg da kommer ifra, før du merker denne massive uroen altså. Og som er uro inntil det er helt klart fremmedfientlig. Helt klart. Det ligger og ulmer under der, som du på den ene siden kan forstå, og som på den andre siden gir meg uro. Altså. Så at det er grunn til å spørre. Gunnar Skirbekk, Bergensfilosofen, skrev en bok her for et par år siden, der han stiller de spørsmålene her. Han sier, som er overskriften, sier her, at det går ikke an å skape en multikulturell identitet, og han er ganske streng på det. Men han har stilt altså de spørsmålene, hva er det? Og han bygger det jo opp historisk, ikke sant? Det som har skapt det norske samfunnet historisk. Jo, det er basert på noen helt spesielle forutsetninger som har skapt en slags tillit og egalitært samfunn og så videre. Altså et flotte forutsetninger som nå holder på, og det limet på en måte går i oppløsning. Og så stiller han det helt legitime spørsmålet, hva er det som nå skal binde oss sammen? Jeg synes nok at han, og det jeg peker på, er at det der da kan gå i to forskjellige retninger når en begynner å skal forholde seg til det her. Det kan gå i den retningen der, altså nasjonalismen. Norge for nordmenn. Det var noen som sa at det var nesten litt for provoserende å skulle i tillegg ta ifra dem evnen til å skrive norsk, liksom. Men det var ikke meningen, jeg så det først etterpå. Men det er klart det er mye rart som er knyttet til de ekstreme holdningene der, men poenget mitt er først og fremst det at ja, en skal også forstå dem. Men jeg merker at jeg blir redd når en på en måte bruker den problematikken her til å gå over i det at vi kunne gjerne ha tatt i skolen i sånn kanondebatten og hva det som konstituerer, når er norsk nok, det går jo en program på oss nå, sånn, norsk nok, og så videre og så videre. Det er vanskelige problemstillinger som vi nå må begynne å ta på alvor. Og så er den andre veien da å tenke er at altså, hvis en først er norsk statsborger, ja, så er en norsk. Og da slutter vi å diskutere det andre. Hvis du er norsk statsborger, da er du norsk. Og så begynner vi å snakke kanskje om medborgerskap, men det som er poenget mitt er rett og slett at jeg tror en må begynne å snakke om hva er det som skal begynne oss sammen i en tid der det spriker så mye. Og det hører med til den nye fastheten, den diskusjonen. Og så har vi tilstrammingen i skolen, og vi fikk altså kunnskapsløftet 2006 som helt klart føyer seg inn i denne nye fastheten. La oss nå få orden på skolen. La oss nå få slutt på all denne trivselspedagogikken og snillismen i skolen, og la oss begynne å få vekt på kunnskap og disiplin, og så videre, og så videre. Alt det der kom da, delvis som et resultat av andres unnfallenhet, så kom den hele greia der. Nå handler det om å stille krav til, krav er det helt tatt et honnørord her. Og igjen så synes jeg, og jeg har følt meg å være i utakt av en slags som pedagog, for det at jeg alltid har ment at vi har stilt litt for slakke krav i skolen. Men det som jeg derimot synes er viktig, og jeg merker mer og mer at det er to forskjellige ting, det å knytte kravene til nivå, altså en ensidig flinkhetsdimensjon på den ene siden, oppimot hvilken retning kunnskapen skal ha, og hvilke formål kunnskapen skal tjene, og da er jeg over i mitt danningsprosjekt, ikke sant? Og den siste debatten hører du sjeldent noe om, men du hører om kunnskap, disiplin og så videre, kompetanse knyttet til nivå, ytelse, prestasjon, underforstått, nærmest næringsliv altså. Og, så det er, krav er også et tvetydig begrep som vi må stille på samme måte som frihet. Hvilken frihet som vi stiller? Hvilke krav? Og jeg synes det er alt for enkelt, og det som en nå ser da også i skolen, ikke sant? Altså her har du også krav og konkurranse og kontroll. Krav formulert som altså kompetansekrav og ferdighetskrav, og så sier vi overlater skolen til lærere, og så kommer vi tilbake og måler og kontrollerer resultatet gjennom nasjonale prøver. Og hvis de forbinder med begrepet thatcherianisme, som Thatcher var jo den som drev det her lengst, og i forarbeidet til kunnskapsløftet så var det sterke krefter som ønsket å drive i den retningen, nemlig i tillegg til krav, konkurranse og kontroll,
så kom offentliggjøring av resultat, rangering av skoler. Det her, nå er vi inne i gråzonen. I dag er det slik at det går an å gjøre det, liksom, og det, men i alle fall offentliggjøring, rangering, premiering, resultatlønn for lærere. NHO ønsker resultatlønn for lærere. Fritt skolevalg for foreldre basert på prestasjonene ved skolen. Det var Thatcher, Thatcherianisme. Og det skal bli spennende å se hvor langt de blå-blå for så vidt vil gå i den retningen, men poenget mitt er at det her er da uttrykk for en slags reaksjon innenfor på skoleområdet som jeg ikke er så glad for. Altså jeg mente det var høy tid og moden frukt å ta et oppgjør med skole, men det har blitt til noe annet enn det som jeg skulle håpe på. Det er mitt ståsted i det der. Det fører også til nå at flere får spesialundervisning. Altså vi er tilbake så å si til en litt sånn segregerende tendens, både fordi at det blir verre å henge med, selvsagt, men det andre er, hvis noen har lest i boka til Magnus Marsdal om kunnskapsbløffen, så tar han, og særlig Oslo-skolen, så er det altså veldig klare tegn på det at hvis du da får de svakeste i skolen ut av statistikken ved å tilby dem noe spesialundervisning, ja, så skjemmer de ikke statistikken, ikke sant? Ja. Så det er masse mønster og trekk ved det der som er foruroligende, synes jeg da. Så er det slik, og han har sagt, det var da enda bra sånn sett, å skjerpe disiplinen, og nå ser de da til høyre at her er de gamle honnørbegrep. Her er det omvendt, ikke sant, at nå begynner de å ta tilbake honnørordet fra det faste moderne, og så sier du fy til de pedagogiske honnørordet fra det flytende moderne. Det er historiens gang. Nå er det slik at det i mange skoler, det er kanskje noen skolefolk her også, så altså det, oppstilling er vanlig nå, håndhilsing på læreren, og forskjellige slike ting som da skal kompensere for all denne løsaktighet eller sitt, sant, så skal du altså ta det igjen på slike ting. Jeg skal komme tilbake til forholdet mellom litt sånn indre kriterier og litt sånn ytre, for det er jo viktig, sant, også i foreldreskapet. Jeg sier allerede nå at for meg handler ikke det å være gode foreldre om sånn først og fremst altså folkeskikk-aspektet. Det er også ære være, men altså noe mer. Ja. Og ikke bare det, men det er faktisk sånn, det her er litt sånn spøkefullt da, og Ingvar Godal er kanskje ikke representativ for Høyre. Men det var noen episoder her i Oslo-skolen om å stenge ute, altså straffe førsteklassinger som bråket for mye. Stenge ute. Det gjør man ikke, ikke sant, i vårt samfunn. Man gjør ikke det. Og så var det noen som, det her trenger seg lenger og lenger ned. Altså, og det brukes begrep, som vi snakket om fra boka di også, begrep også nede i barnehagen, ikke sant, om altså kompetansebegrepet sniksen er. Det er slutt på den myke skolestarten. Det er skole fra første stund når du også starter i skolen, og det er testing av barnehagebarn. Så det her er en stor sak som altså betyr noe for kulturen som vi er i. Og så kommer vi da fram til denne generasjon Z, som vel på et vis er et resultat av det her. Og kanskje noen har ønsket det sånn, ikke sant? Noen er mest opptatt av det her. Det er altså fasaden på en måte av flinkhet, og jeg kaller det lydighet. Men så står det også her, den trives altså bedre på skolen, er mer lovlydig og ruser seg mindre enn før. Men, ser de. Det kommer menn. Men kravene øker og fører med seg forventningspress og psykisk stress. Slik at igjen så med min anlegg, nær sagt min sykdom i retning av ambivalens, så sier jeg til hvilken pris. Vi har fått en lydighet, men til hvilken pris. Den ene. Og det andre er til hvilket formål. I den graden synes det her er flott, og det er det jo for så vidt, så er det også flott i betydning at det nå har fått ungdommen inn i effektivitetsfolden på en måte, altså. Vil noen av dem som ellers har litt opprør i sitt hjerte tenke? For jeg har hele tiden opprør i mitt hjerte. Og så kommer det jo selvsagt også spørsmålet, hvem er de flinke? Hvor mange er det? Og her sitter vi kanskje og føler litt på det noen og hver, at det er ikke de flinkeste liksom vi har. Altså det er nå der.
I en større samfunnsmessig sammenheng så bruker jeg å påpeke, nær sagt, også bokstavlikheten mellom lydighet og likegyldighet. Det er bare et par bokstaver som skiller dem. Og det som av og til jeg synes gjør det enda verre, nå nærmer vi oss litt mer brusomme spørsmål her. Men av og til har jeg syntes, fordi at det er lett å øve, bruke våre pekefingre, ikke sant, imot, altså, ta dere sammen. Det er koden vår som voksne, ta dere sammen. Oppfør dere her, altså. Ta dere sammen. Og der det blir en slags dobbelthet, for det første så er det våre barn, det er vi som har skapt kulturen på en måte som vi angriper i neste omgang. Det er vi som er ansvarlige, tenker jeg ofte. Og så blir det den dobbeltheten at vi på den ene siden oppdrar dem til letthet, og så stiller dem til ansvar og avkrever dem et slags alvor, altså den dobbeltheten. Den som heter for Daniel Bell, som skrev en bok som heter for The Cultural Contradictions of Capitalism, og som sier det vi krever er playing by night, straight by day. Og det der er det vel noe politisk i oss, ikke sant, at vi lever i et samfunn som altså da sier at du skal slå ut håret, du skal konsumere, og du skal leve livet, og du skal være medstrøms, ikke sant, og neste gang så kommer vi og sier noe. Kom igjen, nå må du yte, prestere. Og sånn dobbeltheten hele tiden. Og det synes jeg er et brysomt utgangspunkt av og til. Og i tillegg så anklager vi ungdommen, da, ikke sant, som ikke lever opp til det her, for giddesløshet, for latskap, for udugelighet, for utsvevende, og så videre, og så videre. Og da merker jeg at jeg da kommer tilbake til et slags sånn samfunnsperspektiv på det, altså. Så flinkhet og lydighet, og for så vidt tilbake til det faste moderne, så var det jo lydigheten som var problemet. Det var lydigheten som var problemet. Sånn at vi er da fremme ved å se på også noen farer som er knyttet til den nye fastheten. Og jeg understreker igjen, det meste av det her er betimelig, men samtidig problematisk. Altså, det blir problematisk hvis å oppfatte mennesker først og fremst som biologi og skjebne overskygger livsvilkår, kultur og politikk. Jeg fatter jo heller ikke at det skal være det ene eller det andre, og det er det heller ingen som mener, selvsagt. Men av og til har du inntrykk av at det nesten er sånn. Og jeg blir engstelig hvis kravet til enhet nå, som jeg altså mener er seriøse spørsmål å stille, hvis det skulle true respekten for toleranse og mangfold. Vi ser at det er noen historiske spøkelser, ikke sant? Og hvis nytte blir alle tings mål, parentes Eichmann, altså hvis vi har det forholdet til verden at alt det vi gjør på en måte er lydighet, Eichmann, effektivitet, Eichmann, og så videre, så er det en mentalitet som jeg ikke er lykkelig over. Og vi kan si det slik, hvis altså krav til produktivitet fortrenger humanitet, så synes jeg også at vi skal være obs. Dette er spørsmål mer enn det påstandene, men jeg synes det er, og det føler jeg vel kanskje at det er noe av det gode ved det prosjektet her også, at vi må se noen linjer og være føre var på en måte. Altså. Per Fugli er jo god på det her. Han sier, det er kanskje ikke han som har sagt det direkte, men det kunne ha vært Per Fugli som har sagt det siste. Vi må passe oss så den nye fastheten ikke blir til hardhet. Og det der synes jeg, jeg står for den siste der altså. Jeg synes det kan være tendenser til det, og da gjelder det å, i den konteksten vår å være våken altså. Sånn at, så kommer spørsmålet, hva nå? Det som er tilfellet er at vi har nå fått, jeg spør, er det slik at det i den nye fastheten kan også være en slags renessanse for det normative? Man kunne jo tenke seg det. Når man begynner å jakte på både enhet og fellesskap og visshet og så videre, så er det kan det være noe i det. Men jeg er ikke helt rolig. Men vi har slått fast at vi har fått en flora av bøker knyttet først og fremst til dannelse. Vi har altså kalt det angsten for oppdragelse. Jeg har tillatt meg å ta med tre eksemplar her i tilfelle noen skulle være interessert i det, og noen brosjyrer for den boka hvis noen skulle være interessert i det.
Men i alle fall så slår jeg fast at det her er det appetitt på da, nå. Det er det. Også, ikke bare danning, jeg kommer ganske straks fram til å avklare begrepet litt, men også oppdragelse. Fordi at nå skal vi se litt på de begrepet oppdragelse og danning. Eller dannelse, jeg bruker litt begge deler. Det. Men i alle fall så har det noe med alder å gjøre. Oppdragelse er knyttet til tidlige alderstrinn mer enn altså danning. Oppdragelse knytter vi til det eksplisitt normative, altså intensjonale betydning at det er foreldre eller skole som vil noe bestemt og som har noen bestemte på en måte verdier som en vil overføre og skape. Mens altså danning blir ofte oppfattet som det som en kaller for mer altså refleksivt, vi innbyr til refleksjon, til overveielser, til argumentasjon og så videre. Et av våre poenger i boka her, og det er knyttet mer også til, mens oppdragelse er knyttet til individuelle aktører, altså foreldre, i beste fall også lærere, men så er jo danning selvsagt et mer institusjonsanliggende. Men jeg skal likevel, så vil jeg si at, og det hører med til det vi prøver oss å hevde da, at det normative elementet også i en danningssammenheng må bli tydeligere. Hvordan det skal skje skal jeg gjerne snakke en del om, men i alle fall så nøye med den påstanden at vi må ikke bli redd, vi må ikke bli så opptatt av det reflektive at en på en måte glemmer noen normative. Blant annet kan det handle om det å, som jeg vil hevde, at en kan være forpliktet til å ta opp normative spørsmål knyttet til altså læreplan og tematiske ting. I stedet for å si at det er riktig og det er galt, så kan vi si at her skal det vurderes, drøftes, og bestemte problemstillinger gjerne. Jeg driver på med et kurs nå om såkalt modernitet og danning i samfunnsfag, og det vi stresser det der veldig, at de bestemt, vi må tematisere innenfor samfunnsfag i tilfellet her, der må vi ta opp den og den type konflikter og ta stilling til det. Vi sier ikke hvilken stilling den skal ta, men vi sier at når det gjelder altså det spenningsforholdet, det valget, miljø, vern, vekst, kultur, tilhørighet, fellesskap, altså tilhørighet, betydning, snever tilhørighet versus et større fellesskap, og så videre. Slike problemstillinger må vi ta opp, og vi må definere det. Det er mitt bidrag liksom, til det å heve det normative i en danningssammenheng. Men selvsagt er det også, som det står der under, at det her handler på den ene siden om altså en slags individperspektiv, som når det gjelder oppdragelse handler om omsorg, om personlig utvikling, om oppførsel, god oppførsel, og i en viss forstand altså nærhetsetikk. Det er, selvsagt behøver det ikke være sånn. Vi mener at oppdragelse skal tvert imot strekke seg i retning av det andre som står til høyre, altså samfunn, også forpliktelse i et samfunn, samfunnsansvar, våre verdimessige handlinger, og det som i en viss forstand da blir en avstandsetikk, fordi at det ikke rører bare ved den indre og nære krets, men altså handler om samfunn i stort. Og igjen så vil vel jeg si at oppdragelsen skal peke i retning av det. Jeg husker at vi ble litt overrasket når vi skrev en bok her, der redaktøren begynte å spørre, ja, men hvor blir det av Åse, Gruda Skar og Jesper Julen her? Og ikke et vondt ord om noen av dem, men det er på en måte da typisk for den oppdragelsen som ligger til venstre her. Og vi mener at det i den oppdragelsen da mangler det samfunnsetiske perspektivet. Og vi slår et slag altså for at oppdragelse også for eldre overfor sine egne barn ikke bare er forpliktet til, eller ikke bare skal bekymre seg for leggetider og lommepenger, eller det nære, men også for hva eller for samfunnet går ut i. Hva betyr det? Og det der er for oss da et veldig viktig anliggende. Nå er det riktig nok slik at det er et overlapp her i den forstanden at det er ikke noe vanskelig å tenke seg at de foreldre som er i stand til å sette noen grenser for sine barn, vil forberede de barna på at også et samfunn setter grenser. Det er lett å tenke seg. Men det er også lett å tenke seg motsatt at det som for eksempel finnes av meningstap for ungdom i dag, for det tror jeg vil si at det for mange opplever at det er et meningstap, at en strever etter å finne mening. Det gjelder flere av oss, tenker jeg. Men i alle fall så er det klart at et sånt meningstap vil kunne bety
at det skaper en mistilpassning som gir seg utslag på det mer individuelle planet. Det er klart. Det er heller ikke noe vanskelig å tenke. Jeg tror det er ganske mye av det. Så det er noen sammenhenger her, men jeg bare prøver å rulle opp det teppet her. Når det så gjelder danning i mer eksplisitt samfunnsmessig forstand, så skal jeg bare raskt si at når jeg ellers tar for meg det her, så prøver jeg altså å tematisere hva denne tematikken i danning bør være, og som en er forpliktet til i en pedagogisk sammenheng til å ta opp. Som sagt, ikke som pekefingre, og det er galt, og det er bra, men som tema der vi må peke på problemstillinger, som vi må gå inn i og ta stilling til. Og da snakker vi altså om økologisk danning, vern om liv, erkjennelse av grenser, økonomisk danning, vekst og vekstens kostnader, arbeid og velferd, derunder altså slitasje og i arbeidssammenheng, og velferd og velferdsstatens forutsetninger, fordeling av godene, teknologisk danning, teknologiens dobbelthet i den betydning at det alltid er noen goder, men så er det også noen problem knyttet til det. Parenthes. Tadjik. Hva heter fornavnet? Ja. Hun var intervjuet her, og hun sa til sin om sin refleksjon etter valget at Arbeiderpartiet måtte gå inn og bli mer opptatt av verdige spørsmål og peke på tre ting. Det ene var altså miljø, det andre var kulturkonflikter, og det tredje var teknologi. Og det synes jeg var interessant, fordi at der tror jeg alle partier må ta og gå inn og se på prisen, kostnadene og den dobbeltheten. Og så kommer digitale medier, som noen var særlig interessert i her på gangen. Digital danning. Politisk danning, frihet og kontroll. Da er vi inne på hvilken frihet er nødvendig. Hvilken kontroll er nødvendig i en skole, i et samfunn. Demokrati og deltakelse, rettigheter og plikter og balansen mellom det. Kulturell danning, identitet på denne siden, i betydning nær identitet og fellesskap, en større fellesskap på denne siden. Kulturelle ytringer, altså det om å nyte godt av alle disse, at det kulturelle liv, og til syvende og sist, og ikke minst, kulturell selvrefleksjon. Altså det at vi er i stand, og det er for så vidt det jeg prøver å gjøre i dag, at vi er i stand til å se på vår egen kultur med et historisk, kritisk, kulturkritisk blikk. Altså. Og det hører med til danning. Det var veldig raskt om det. Så skal jeg over i, og der skal gå bra det. Det skal bli minst 10 minutter, kanskje et kvarter. Men nå slår jeg av det her, fordi at nå skal vi over i det mer eksistensielle rom. Men jeg har sagt, da duger ikke skjermen. Nei, da må det være ansikt til ansikt. Nei, fordi at det er lett på en måte å utøve all denne kulturkritikken som jeg nå gjør, og dermed få noe ideal for oppdragelse og danning, og gå derifra og over til utøvelse i betydning at du står overfor barn, unge, elever, klienter, eller hva du måtte kalle dem, ansikt til ansikt. Det er et astronomisk sprang. For da er det plutselig liksom mennesket det handler om, og da... Ikke bare det, men da er du altså underlagt på en måte den her, ja, det som av og til kan være vanskelig, altså det å føle at du skal altså stille opp imot så mange motkrefter. Det er så innmari lett å komme med, gjør sånn, med en sånn, og ikke se at de her ungdommene våre står midt oppi det her, midt oppi suppa av trender, av kapitalkrefter, av marked, av teknologiske føringer, av medier, og så videre og så videre. Altså vanvittige krefter. Og så skal de liksom fikse det der da. Det er et vanvittig sprang. Og så er det på en måte at jeg også kommer over til det som nesten er enda verre å snakke om, nemlig den enkeltes betydning. Fordi at som jeg har vært inne på, så har jo ikke det vært god tone, altså, og dessuten så er det jo enda mer håpløst, har jeg nær sagt,
eller vanskelig, nei, glem håpløst, vanskelig når en står alene, altså som foreldre, far i mitt tilfelle, eller lærer og skal liksom skape, oppdra, vil du kalle det, eller danne, og så skal du liksom være, du et menneske selv, det der, ikke sant? Igjen så det vanvittig enkelt, ikke sant, å bare si, overlate. Du er med selv, og det der er, synes jeg er veldig tyngende. Og sånn sett så blir det også et slags paradoks det at når jeg nå snakker om det samfunnsetiske siktemålet, at jeg så i neste omgang betone den enkeltes betydning. For at det finnes selvsagt, så skal jeg også si da at det her betyr jo ikke at jeg ikke sier at det profesjonelle, eller de pedagogiske systemene og så videre, det betyr jo ikke at dem ikke er viktig. Dobbelnekting. Var det rett det? Ja. Det betyr at det er viktig, ikke sant? Men, og vi kunne gjerne forestille oss, og det etterlyste jo jeg i skolesammenheng for eksempel, at det var et klarere mandat for skolens oppdragelse og danningsoppgaver. Og at den dermed fikk en slags ryggdekning. Så det er åpenbart at et system betyr mye i så måte. Men jeg skal likevel også fremheve den enkeltes betydning, og det er jo noe som jeg har vært veldig opptatt av i skolen. Den enkelte lærerens betydning. Og det der har heller ikke vært god tone, ikke sant? For det har vært skoleutvikling, og det har vært store system, og det politikk, og det, men altså den enkelte betydning blir ofte slått ned på som en slags sånn moralisme. Men jeg vil likevel si noe om det. Fordi at jeg tror det står og fell sånn sett med den enkelte foreldre, den enkelte lærer, den enkelte barnevernspedagog, den enkelte ungdomsleder, den enkelte politimann, ja, det skulle komme noen fra Politihøgskolen her og kommentere det. Så det er masse aktører her som også er enkeltmennesker, ikke, som betyr veldig mye kraft av det. Det tror jeg kanskje en overser. Men det betyr også at vi må liksom legitimere oss som voksenpersoner på en annen måte enn det vi er vant med. Og ikke sant? Det skjønner da at vi kan ikke basere oss på rollemodeller og figurer fra det faste moderne og tro at det er den typen autoritet liksom, som nødvendigvis trengs. Så sånn sett så er vi inne i et litt annet landskap, og det jeg tenker med da er at vi som voksne, og det skal vi vise til våre barn, at vi tar på en måte alvoret i vår tid innover oss. Og der tror jeg det ligger noe, jeg er dritt lei av at en er redd for å være alvorlig overfor ungdom og så videre, ikke skremme dem, ikke svartmale, ikke alt dette. For det første så er det feil, fordi at hvis du begynner å snakke oppriktig med ungdom, så er de ganske fort ut av det der. Da sier de det at nei, vi vet at det er en litt alvor her ute og går. De vet det veldig godt. Og det for meg har det virket, ikke minst overfor studenter, jeg er mest vant med det, men også overfor egne barn, der jeg virkelig har hatt de rundene her, altså. I øye med. Jeg har, vi må være troverdige på en måte slik at vi fremstår som noe som det går an å snakke med. Og derfor så tenker jeg også at det som er et vanskelig begrep, det er altså forbilde. Det er vanskelig det her å vedkjenne seg, og jeg vil være et forbilde. Det skal veldig mye til å si det liksom. Men for det første så er vi det om vi vil eller ikke, ikke sant? Så du kan bare hoppe over den. Og derfor, men poenget er at et forbilde tror jeg bygges opp over tid, og det har ikke noe med prektighet å gjøre. Det har noe med at det bygges opp tillit over tid imellom en part og en annen part, og at det er et resultat av alt det vi gjør, alt det vi sier, alt det vi mener, og det bygges opp over tid. Og det gjelder med mange sånne begreper, det er også autoritet. Det er det av og til jeg har et inntrykk av at autoritet handler om å komme inn i en vanskelig situasjon og så rydde opp, liksom. Det er jo ikke det. Den som har en god autoritet vil jo kunne komme inn i en sånn situasjon og nesten ikke heve øyebrynet, ikke sant? Og få det skape ro. Det er jo sånn det er. Men det her bygges da opp over tid, og så tenker jeg meg at vi må på en måte, og det er et godt uttrykk, det er å legitimere seg selv, altså det å legitimere sin egen autoritet, som du ikke kan liksom knipse, eller gå på kurs for å få, du må liksom legitimere det gjennom måten du opptrer på og lever på, så å si, altså, over tid. Og det legger unge merke til.
Og da vi inne på sånne ting som ikke sant, da må det være en rimelig konsistens i det du gjør og står for. Du må være rimelig forutsigbar, oppleves som forutsigbar, være noenlunde tydelighet i normer og grenser og så videre. Det, alt det der er greit. Men forbildet står for meg som noe annet enn å være en modell. Og modell, det peker nesten retning av sånn behaviorisme, ikke sant? Altså modell, betinging av nærmest, og belønning og straff og kopiering, så å si, av noe. Det er modell, mens et forbilde er noe annet. Og derfor så handler da mye av det jeg tar opp heller ikke om sånn ytre adferd og folkeskikk. Og det handler ikke for meg først og fremst om stramme tøyler, eller hva det måtte være som en snakker om. Og det handler definitivt ikke om støyende autoritet, som jeg kaller det. Altså, støyende autoritet, det har et forbilde er å legitimere seg selv på en helt annen måte. Og det handler om en slags sånn moralsk integritet, altså, som du har. Og som du bygger opp over tid, og som du nesten ikke behøver å snakke om i det hele tatt. Men som du snakker om selvsagt når stundene er der. For det må skape stunder og ro og ansikt-til-ansikt-situasjoner som gjør det her naturlig. Og det mangler jo i mange sammenhenger. Og så tenker jeg meg også at en må selv være, og det synes jeg kanskje særlig at jeg opplevde overfor egne barn, at de må oppleve at det ikke er så enkelt. Det er ikke sånn at du er så skråsikker i alle ting selv heller. Altså, du må dele tvil også. Med i alle fall dine egne barn, men jeg tror også med, og jeg synes aldri det er bedre enn å sette seg ned sammen med studenter etter undervisning, sånn at du snakker om alt dette vanskelige. Sånn at tvilen skal jo ikke være likegyldighet eller uklarhet i det levde livet, men du skal altså kjenne på selv at og du skal tørre å snakke om det, ser jeg på som viktig. Sånn at for meg står oppdragelse, danning, det handler om å skape mening sammen, altså. Mening er et viktig ord. Å finne mening, Gud hjelper meg. Det er jo det handler om. Og så det her er eksistensielt for meg, altså, det, når det kommer til stykket, det å drive oppdragelse eller danning. Og sånn sett så er det klart at i skolen, og i en hvilken som helst profesjonell sammenheng, så er de både profesjonelle, og så er de medmennesker samtidig. Og jeg har aldri skjønt helt den der store, det at du medmenneske behøver ikke nødvendigvis betyr at du tar med deg alt hjem fra jobben heller, ikke sant? Det er ikke det jeg sier. Men du må på en måte være begge deler. Det. Sånn at i alle slags relasjoner så må begge parter kjenne trykket av det her nærværet, tilstedeværelsen, oppriktigheten. Og vi trenger altså nok av situasjoner, og det tror jeg er mangelvare, ikke minst i skolen. Du får aldri tid liksom, til de gyllene øyeblikk der du virkelig snakker sammen. Altså. Virkelig snakker sammen. Kanskje gjelder det også foreldre og egne barn. Og jeg sier, mine største øyeblikk har vært når jeg har snakket med mine egne. Og til slutt altså, skal jeg si noe om altså begrepet troverdighet. Det der er Ingeborg Gjærum, daværende leder i Natur og Ungdom. Og det er tatt utenfor regjeringsbygget. Det er i en situasjon der Jens Stoltenberg, og det her handler ikke om Jens Stoltenberg, selv om av og til så kan han være ekstra sårbar i så måte. Med, altså det jeg tenker på er, her står Natur og Ungdom og protesterer eller, i forhold til et eller annet som ikke er satt i gang som av det klima det handler om, ikke sant, og Mongstad et eller annet, og de står og protesterer, og så kommer Jens Stoltenberg seilende opp. Hei, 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 hei. Så fint at dere er her. Og så videre. Og så brister hun i gråt. For hun hadde, ikke sant, ventet en oppriktig, tillitsfull samtale med argumentasjon, og hun vet og kan alt om det der. Og blir på en måte føles avfeid, ikke sant? Og bagatellisert, liksom. Det er derfor dette er klovnen. Du kjenner historisk sett klovnen som rollefigur, ikke sant? Som sier ting som ingen andre kan si, men som ikke alltid
ikke alltid er medstrøms i så måte, og så hun kjenner begrepet repressiv toleranse. Det er et godt begrep, for det handler om at hvor fint det er at du er så søt når du blir sint, ikke sant? Det er samme gata som det. At du undertrykker gjennom å si at det er så flott at du deltar, og vi trenger engasjert ungdom, og det er så flott, ikke sant? Og når de vet da å bli møtt på det, det er ingenting som er verre, vet du. Og da bryter på en måte troverdighet og tilliten sammen. Og det som jeg skal si er i grunnen bare at jeg tror at mye av det vi snakker om som oppdragelse og danning står og faller altså med troverdigheten hos enkeltpersoner som er aktører i det her. Enten det er foreldre, lærere, det kan også være næringslivsledere, ikke sant? Det kan være arbeidslivsledere, det kan være popideal, det kan være idrettsutøvere, det kan være politikere, ikke minst politikere. For når vi kommer over på danningssiden, så er det veldig, da handler det tross alt om at politikere blir troverdige. Og det her er et sårbart punkt som jeg er opptatt av. Når det så gjelder ungdom som strever, nå kan du si at jeg er mest kjent på miljøområdet og framtidsangst og framtidstillit og optimisme og pessimisme og knyttet til den typen. Men det er klart at det gjelder for ungdomskultur og ungdomsproblem i helt generell forstand. Så hvordan forholder ungdom seg til det en opplever som problem i sin samtid? Jo, det første spørsmålet er likegyldighet eller engasjement. Det er klart mange velger eller har ingen andre alternativ enn likegyldigheten. Og på den andre siden, mismot eller opprør. Og jeg slår altså et slag for opprøret. Og da er det også sånn, ikke sant, at oppdragelse og danning da ikke bare er blind overlevering og tilpasning eller lydighet, men det handler så å si også, og det her er et vanskelig punkt, det handler også om å oppdra til motstand. Det er et fabelaktig viktig perspektiv. Og si det så sterkt som at hvis tilliten på en måte sviktes, så kan denne motstanden og uroa blant ungdom ta former som vi ikke ønsker. Jeg nevner for eksempel altså voldsbruk knyttet til opprør, det er altså ekstremisme, vold, vi har sett tilløp til i sånne demonstrasjoner mot G7-land, vi har blitzfenomener, vi har dyrevernere og så videre, som i sin desperasjon, så å si, altså tippe over på noen annen ting. Sånn at for meg er det viktig å få fram at vi må skape en god motstand, altså det at vi oppdrar til å øve motstand, og forutsetningen for det er at ungdom opplever motstand hos oss som voksne. Hvis de ikke opplever det at vi står for noe og øver trykk, altså den her gjensidigheten i det at de kan da så å si øve motstand, og spenningen der synes jeg er for det første viktig å ha skapt. Jeg har mange gode erfaringer på en måte gjennom det der, altså, og det bryner seg der begge parter opplever at den andre bryr seg om noe viktig, felles viktig anliggende. Og det er motstand som forutsetning for at den andre skal lære seg til å øve motstand. Og det er en annen form for selvstendighet enn det vi snakket om i sted, som selvopptatthet. Det er en helt annen forestilling om selve. Sånn at, og det skal være det siste bildet, at, og det her er det bildet, forsidebildet på boka vår som vi ikke fikk. Og spør ikke meg hvorfor, det her ville være et langt bedre forside. For her har vi prøvd å få fram nettopp det der, ikke sant, på den ene siden. At danning og oppdragelse også, ikke sant, også handler om å overlevere tradisjoner, altså kontinuiteten, Dag Solstad, tryggheten, tilhørigheten på den ene siden, mot altså motstand, opprør, uro på den andre siden. Og det siste er like viktig som det første.